Igjen er vi på tur med vogna for å se på prosjekter som har fått støtte fra Ekstra. I dag stopper vi i Skedsmo og får være med på en litt spesiell taekwondo-trening. Hva går egentlig prosjektet ut på? Jeg fikk en telefon fra en mamma for 3 år siden, som ikke så, eller som så veldig lite, og som ønsket å begynne med kampsport. Og det var starten. Prosjektet går ut på å finne metoder for å trene personer med spesielle behov i kampsport. Og dere trener altså folk som ikke ser? Det er litt morsomt å se personer som ikke ser, eller nesten ikke ser, gå kamp i kampsport. Men det kan de. Til å begynne med så fikk jeg jo alenetimer med en instruktør. Og så har jo, vet jo alle instruktørene om dette nå, sånn at de hjelper jo til i alle timer. Hvordan er det du klarer å måle både høyde og avstand og sånn? Ja, vi måler avstand helt fra vi har hvitt belte, så måler vi en armlengdes avstand, og da skal det gå. Og så skal man etter hvert ikke måle da, men ta det på feelingen. Ja. Men beveger dere jo. Jo, ja. Og plutselig så kommer det en sånn der hånd som over mot halsen, så stopper da en millimeter før. Jeg regner med at de har kontroll på det de gjør, og så regner med at de synes det er greit at de ikke har 100% kontroll på det jeg gjør. Hvordan er det når dere skal gå 2-2? Ja. Du vet at Astrid skal slå og sparke mot deg. Hva tenker du? Jeg er like trygg med henne som noen av de andre. Ja, du har det? Ja, det har jeg ikke tenkt på at det skulle gå galt. Nei. Hva hadde støtten fra Ekstrastiftelsen å si for prosjektet? Ja, det gjorde at vi fikk tilrettelagt en sal for handicappede, ikke minst det første. Og så gjør det at vi faktisk nå kan få dokumentert det på en ordentlig måte, det vi gjør. Hva har det å si, tror du, videre? Det er jo det som gjør at vi faktisk kan inkludere alle andre. Vi har seminarer for andre klubber, andre for at de også får ta del i dette. Og blir bevisst på å ta inn personer med spesielle behov inn i klubben. Hvor går veien videre nå? Hvor stopper det? Så lenge det er gøy og så lenge det går bra og sånn, så vil jeg i hvert fall prøve mot sort, da. Mot sort belte. Og det er jo etter det så får vi se. Jeg heier på deg. Ja, jeg også.